Jeg går på fagskolen. Nå har jeg muligheten til å kunne kombinere skole, fotball, ta litt skole på kvelden, litt på dagen. Og for meg er det alfa og omega at jeg kan ta det på deltid. Så den blir jo i området her da? Ja, så vi må tegne inn motoren her, og så reindrift. Jeg går på en linje som heter Elkraft, som er en videreutdannelse for oss som har fagbrev som elektriker. Jeg kunne tenke meg å ha en jobb som en kontorstilling, en litt mer administrativ rolle, og da det her veien å gå. Så er det veldig bra for folk som allerede er i jobb, som vil utvikle seg. Ja, for du får plass til... Men vi må ha dekselo. Og få mer erfaring, rett og slett, og kunne ha muligheten til å ta deltids på fagskolen. Når vi skal på minst like mye sjanser som de, så er det jevnt.